Takk, president. Det var da til næringsministeren. Jeg vil gjerne først rose næringsministeren for hans nyslåtte og sterke interesse for både næringsliv og små og store kapitalister, for å si det sånn. Under NHO-konferansen toppet dette seg i et par sitater, hvor næringsministeren sier: «La oss i det næringslivsvennlige Norge stille opp for dem som har mot og vilje til å satse.» Høyre kunne ikke sagt det bedre, president. Og videre: «Et sted i Norge er det en eldre bedriftseier som forbereder seg på å overføre bedriften til neste generasjon. Vi skal også være der for ham.» Men i Troms Folkeblad i forrige uke så skriver man om Nergård-konsernet. Der oppfatter man ikke at næringsministeren er der for de. Der må de unge som skulle kommet inn i bedriften om noen år, de må selge aksjene sine på grunn av at de må ha penger til å betale formuesskatten. Da er ikke regjeringen der for de. Og jeg må si, president, at intensjonen som regjeringen har med formuesskatten, ser man nå resultatene av. Og spørsmålet mitt i dag er, etter denne utstrakte kontakten som næringsministeren har hatt, har han fått et inntrykk av at formuesskatt og arveavgift er en betydelig ulempe for norskeide bedrifter, slik som det fremstilles fra bedriftene og fra 10 næringslivsorganisasjoner? Og om det å stille opp for dem som har mot og vilje til å satse, inkluderer det også en endring i disse reglene om formuesbeskatning? Og det er jo noe som næringsministeren kan påvirke, i motsetning til verftskontrakter som går ut av landet, og som man ikke kan gjøre noe med. Statsråd Giske. President, la meg først anbefale Flåtten å fortsette å sitere fra mine taler. Det klær han godt, og det gir innleggene hans høy kvalitet. Men det betyr jo ikke at selv om vi er enige i en del målsetninger, at vi nødvendigvis er enige om alle virkemidlene. Det er vel derfor vi er ulike partier og har ulike oppfatninger. Jeg er klar over hva en del i næringslivet sier om formuesbeskatning og også om arveavgift, men jeg er også klar over at veldig mange i næringslivet mener at vi i Norge har en veldig god selskapsbeskatning, at det er et godt land å drive næringsliv i. Og jeg vil jo si at måten Norge har klart seg gjennom finanskrisen på, viser jo med all mulig tydelighet at den norske modellen for samarbeid mellom stat og offentlig, med virkemidler som trår til når det går dårlig i finansmarkedet eller i realøkonomien, er veldig, veldig god. Vi har en arbeidsløshet i Norge fortsatt ned mot 3%. I EU og i USA så er den altså nå på 10%. I enkelte land så begynner det å nærme seg 20%. I Spania har man en ungdomsledighet på opp mot 50%. Vi er en mirakelhistorie. Slik at det kan ikke være slik at Norge er et veldig, veldig vanskelig land å drive næringsliv i. Så har jeg sagt, og det er helt riktig, at vi skal være der for dem som forbereder generasjonsskifter i selskapene. Det dreier seg om rammebetingelser, helt sikkert, men det dreier seg også om slike ting som kompetanse, støttesystemer, hvor både kanskje den som skal gi fra seg livsverket sitt, som man har bygd opp i mange, mange år, slippe taket i bedriften, gi nye generasjoner muligheten, at den får råd og støtte og veiledning, men kanskje også den generasjonen som skal overta, og som kanskje ser ting på en litt annen måte, og som trenger en annen kilde til hjelp og støtte, enn bare den som har drevet bedriften tidligere. Så den type systemer tror jeg vi kan gjøre mye med for å bidra til gode generasjonsskifter. Det står mange bedrifter klar til å bli tatt over av nye generasjoner, familieeide bedrifter, og der må vi stille opp også med de systemene som skal til for å hjelpe dem. Flåtten til oppfølging. Takk, president. Jeg er skuffet, president, og det tror jeg også alle de næringslivsfolkene som fylte operaen i januar ville vært, hvis de hadde hørt næringsministeren nå falle tilbake til alminnelig retorikk om den norske modellen og hvordan man løste finanskrisen. Det er faktisk ikke det det er snakk om. Det som er mitt ærend her, er om ikke det gjør inntrykk på næringsministeren når vi leser denne typen historier om at generasjonsoverganger blir vanskeliggjort, nærmest umuliggjort, fordi at vi har regler som støter ungdommen ut
ved det at de må selge, I stedet for at vi kan ha regler som bringer de inn. Det det svaret næringsministeren må gi her, ikke alminneligheter om hvordan man har løst tidligere problemer og at arbeidsledigheten lav. Det vet jeg, det vet mange, men Nergård-konsernet ønsker å høre noe annet. Statsråd Giske. Jeg aksepterer at det helt sikkert bedrifter og enkeltpersoner og næringslivsorganisasjoner som mener ting som annerledes enn regjeringen, og vi skal lytte til dem, og vi skal lytte til argumentene og synspunktene og erfaringene. Men jeg må bare konstatere at også Høyre, da de satt I regjering I 4 år og ga skattelette på 20 milliarder kroner, ikke fant rom til å fjerne formuesskatten. Og daværende finansminister sitter I salen her og prioriterte annerledes enn det. Så selv Høyre mente jo ikke at dette var det mest prekære problemet for norsk næringsliv. Så kanskje til og med at dette skapte noen fordelingsvirkninger som ikke bare var urettferdig, men som kanskje også ødela grunnlaget for hele skattesystemet på den måten at man helst skal unngå disse nullene nedover I tabellen hos de menneskene som har aller mest penger I Norge. Jeg åpen for å diskutere alle regler og systemer, men vi må ha et system som rettferdig, som fungerer, som sikrer fellesskapets inntekter, og som legger til rette for god næringsutvikling. Og jeg konstaterer at heller ikke Høyre prioriterte det da man satt I regjering I 4 år.